kan vi ønske velkommen her til dette toppserieoppgjøret mellom Stabæk og Kolbotn. Og da vi I gang her med denne første omgangen. Kommer den lange instusses inn mot Herlofsen, og hva kan det sitte 1-0? Fint gjort av Pedersen, og så kommer det et hælspark fra Nordeideli, som ikke kommer fram. Kan skyte fra det holdet der, men kommer den inn til... Ja, så det vel scoring, og det nettopp Bjørnesøy som gjør det. Og det dødballlaget Stabæk som går opp I 1-0. Men det litt mentalt spill også. Og da hjelper det å ha folk som Herlofsen som trøkker til. Så det en kjempesjanse også for Julie Klæbo. Så kan den komme med et innlegg nå, gjør også det. Og så det veldig nærme. Det blir 2-0, og nok en gang det Bjørnesøy. Brut igjen til Pedersen, bruker støtta. Kommer inn på nytt. Hjelmseth ute og bokser. Så kan skuddet komme. Så seiler den over målet til Stabæk. Så jobber de knallhardt. Stabæk vinner ballen høyt I banen. Sender igjennom Blakstad, som får skutt. Så det en kjempetakling. Pedersen velger å gå for et skudd, og så det like før. Den snikker seg på innsida. Presser de fra med balltap, da kan innlegget komme igjen. Denne gangen mot Herlofsen, og så går den I tverliggeren. Får den fram til Herlofsen, kan skyte. Og så går den I tveldegeren igjen. Det vil seg ikke for Isabel Herlofsen I dag. Krosser med en gang. Og så det en fin til Herlofsen som skyter. Og så det retur, men de får ikke tak I den. Og så går den på utsiden fra Isabel Herlofsen. I returrommet. Får vente opp og får også avfyrt et skudd. Og så har Hjelmseth den. Men nå begynner det å bli baktunget. Bra med Lønneken, og som finner Bjørnesøy. Og så det en stor mulighet for Stabæk. Kommer rundt, og så kommer innlegget. Og det forbi alle til Brattberglund. Og så fyrer mot nærmeste. Og det ikke mye om å gjøre at den snikker seg inn I krysset. Tonje Pedersen helt ledig nærmere. Velger også å bruke den. Kommer den inn mot bakre, og Hjelmseth får vippa den over tverleggeren. Kommer den inn fra Brattberglund ut til Pedersen, som fyrer. Men den går kontrollert over. Langt av gårde mot Cameron I bakrom, som allerede har startet. Keeper kommer ut, og så Cameron på ball og spiller og får straffespark der. Tiffany Cameron. Melissa Bjørnesøy. Mot Hildegunn Olsen. Og så det iskall. Melissa Bjørnesøy sikrer seieren for Stabæk. Og da ender det vel fort 2-0 til de blå. Og det var det vi rakk I denne kampen. Stabæk vinner 2-0 mot et Kolbotn som ikke klarer å få slutt på rekka uten seier.